TV Norge I morgen. Klokken 20.25 det klart for en ny utgave av Kjære Birgitte. Underholdningsprogrammet for de som ønsker å glede noen som står dem nær, eller som selv har en drøm I magen. I oppdrag Chicago finner Fraser ut at fortiden ikke lett å glemme når en kvinne han en gang var forelsket I dukker opp. Oppdrag Chicago klokken 21.15. Klokken 22.10 viser vi komedien Amerika for mine føtter, hvor vi møter Eddie Murphy I rollen som prins Akim av Zamunda, som kommer til USA for å oppleve litt moro, og samtidig være på utkikk etter en kvinne han kan gifte seg med. Og dette var noe av det vi kan by på I morgen. Dette var alt vi hadde å by på for I dag. Vi takker for følge, men før vi gir oss, minner vi om vår adresse som du kan benytte hvis det noe du vil fortelle oss eller spørre om. Skriv til TV Norge, postboks 4500, Torshov, 0404 Oslo. Vi ønsker dere alle en riktig god natt og på gjensyn I morgen. Joshua Carrison med Jesse, også en illusion, etter mine ringebegreper. Ja, nå skal vi over til musikk som preget russetida di. Russetida mi, ja. Abba. Ah, Abba fint. Hvem var du forelsket I da? Bjørn eller Benny? Ja, ah, han med skjegg, hår I fjes og sånn, tenker jeg. Ja, Benny. Benny? Ja. Ja, men det var, nå skal jeg være veldig ærlig med deg, det var... Lenge før jeg visste hva russ var. Slutt å juge ned alderen din. Det bare John Collins som gjør sånt. Nei, men hei og hå. Nei, men vet du hva? Jeg skal innrømme det at jeg I ABBA kom lenge før jeg hadde tenkt å bli russ. Ja. Jeg noen år eldre enn deg, ser du. Jeg det. Ja, jeg skal være... Jeg påpeker. Ja, jeg skal være den første til å innrømme det. Men ABBA var stort. ABBA var liksom en... Jeg hadde, det var sånn at vi tapetserte Når du, det du hadde Samantha Fox Hadde jeg ABBA ja, vel. Skjønner du sammenligningen nå? På DAS? Nei Er du smart og vil bli rik? Da lytter du til P4s morgensending I samarbeid med Vinge Ferieverden og SAS Kan vi enten fylle lommeboken din Eller sende deg ut I verden Ringer vi deg Og du kan oppgi nøyaktig hvor mange penger det I potten Er dagens jackpot din Bommer du, øker vi potten til neste morgen. Svarer du riktig på ett av to spørsmål, vinner du en reise for to. Ut I verden med SAS Jackpot-reiser og Vinge Ferieverden. Du smart og vil bli rik? Lytt til P4s morgensending.
Abba var det, Under Attack. Det ble mye kjærlighetssorg i gården der etter hvert. Gjorde det, ja. De brøt opp en etter en, de. Ja, de gjorde det. Eller to etter. To etter to, ja. Alt etter så. Ja. Ja. Kjærlighetssorg er en feil ting, vet du. Det er helt fryktelig. Ja. Men, det... men alle... Men man kommer seg over det, er man ikke det? Jo, gjør... Nei, gjør du det? Er det? Jeg har hørt en eller annen sånn der tommelfingerregel om at det tar like lang tid som forholdet vårt før det går over. Jeg vet ikke om det er riktig, ja. Å hjelpe meg betyr det at hvis jeg da har vært kjæreste med noen i 5 år, så tar det 5 år før det er over? Mm. Hvis du, ja, det har jeg hørt i hvert fall. Fin er det. Det hørtes alt for lenge ut, vet du. Ja. Da må du sørge for å avslutte alle forhold innen det gått 6 måneder, da, så er du sikker på at du aldri får det vondt i mer enn 6 måneder, liksom. Ja, ja. Men det høres lenge ut, og det er sant. Ja. Gode råd i forbindelse med kjærlighetssorg. Jeg vet ikke hva jeg tror på. Jeg tror på å høre på trist musikk, ja. Og gråte maks, ja. Og synes synd på seg selv. Mm. Og ha det litt kjipt en stund, men det går over. Gjør det? Altså, jeg tror man må bli mer sosialt aktiv når man er ferdig med det, så man liksom kan feste seg gjennom sorgen. Starte med blanke ark og fargestifter til og sånn. Nemlig. Ja. Nå skal man ha Alf Prøysen, og hans lille, du skal få en dag i morgen ganske snart, så skal vi la det være liksom, det er sånn du må gjøre det. Nemlig, det er faktisk et veldig godt råd, det tror jeg. Kanskje du skal gi ut det på en bok om det? Skal vi skrive en bok om dette med? Jeg tror det. Det gjør vi. Thank you.
here. If you need a reason to move, feel a fool.